Hallo, da skal jeg ta en løsseboksåpning. Boksåpning. Dette var den som hadde 79 kroner tilbud, siden det var 3 års jubileum for Glossybox, så det er jo veldig bra. Da vet ikke jeg hva slags boks dette er, på grunn av det kan være en av de her boksene fra forrige år, fra november til, eller oktober til november. Nei, til desember. Jeg er ikke sikker. Men ja. Ok, åpne. Det var faktisk veldig, veldig billig. Det er denne boksen jeg fikk. Det er Don't Let Anyone Ever Dull Your Sparkle. Det er denne veldig bra. Jeg håper jeg. Jeg vet ikke. Aldri har hørt. Den ser bare sånn ut. Don't Let Anyone Ever Dull Your Sparkle. Månens glossy box, som du ser, er noe helt utenom det vanlige. Jaha. Og så er de her bakpå, som jeg ikke skal se. Se hvor fint det er, det er så hvit og svart, det er veldig fint. Og sånn ser du inne. Da har vi denne vanlige, den her du kan ta bilder i på Instagram da. Da har jeg fått. En vipetang. Nice, jeg trengte en sånn. Denne er, jeg skal lese hvordan det gjør vanlig. Vanligvis vipetang er som et bestevåpen på jakt av de perfekt bøyde vippene. Trykk lengst inn mot vipperoten og hold i ca. 5 sekunder. Fortsett utover og hold fast på 2 steder til. Og så skriver jeg originalprisen her nede. Og så til slutt verdien. Noen som gjør det vanlig. Og så får 25% rabatt på Sebastian Profesjonal Sortiment. Her har jeg fått en spray fra Sebastian. Dette er en ta ditt hår til nye høyder og skape en spektakulær og langvarig volym samtidig som mykheten bevares. Spray rødt når frøen får volym eller lufttak for definert bølger og krøller. Det er, ja, det er sånne reisesalter som jeg kan bruke. Og så har vi en Hawaii Tropic. Dette er 15, sånn er det SPS 15. Beskytter mot UVA og UVB stråler i tillegg. Dypgående innenfor røde stråler. Inneholder også botanisk ekstrakke. Hawaii Tropic er synonym for ekte sommerfølelser. Så har vi denne fra Elisabeth Arden. Det er en veldig sånn der, hva heter det? Ikke sånn der tester. Mirakelkremmen som gjør kultklassiker berolige og gjenoppbygger og gir næring til tørt hud. Antiinflammatoriske egenskaper pleier småse og berolige solskader. Den virker som en grei størrelse. Til slutt har vi en neglelakk. Det passer jo veldig bra, for jeg skal jo skifte neglelakken nå, så da kanskje jeg bruker den. Siden 1979 har populære Color Club klart å prikke inn i nye trendige fargene, og skapet habige.
Her får du den perfekte sommernyansen. Velkommen i klubben. Jeg har veldig fin grønn farge. Ja, så det var alt jeg fikk i denne boksen. Den var veldig kul, ikke sånn utenom det vanlige. Så det er jeg faktisk veldig fornøyd med. A blessing over